Hei, Olga her, og dagens plante er Ypipremnum cebublu, eller cebublu. Spørs hvem som sier det. Jeg kaller den cebublu. Det er en fantastisk hengeplante, eller klatre, eller krypeplante, alt etter hvordan man foretrekker å dyrke det. Ikke alle som har mulighet til å få de til plantene sine til å klatre opp på en påle, stolpe, så jeg opplever at de fleste lar det bare henge nedover. Men i naturen da, så klatrer det på tre stammer, og derfor ser man på tre stammer, så suger det seg fast med disse luftrøttene til da barkene av trærne, og vokser slik oppover mot lyset. Og får den lov til å klatre, og får den nok lys og gjødsel, så vil disse bladene se annerledes ut. For de ville blitt mye større, og så ville de ha fått hull, fenestrering. Men hvis man har det hengende, så kommer de til å se ut slik de gjør nå da. Men de er fine uansett hvordan de vokser, for det er utrolig vakker farge, bladfarge. Det er sånn sølvaktig blå-grønn farge, og så er det ganske raskt voksende plante. Hvis man vil ha en plante som skal fort dekke et område eller vokse veldig kjapt, så dette her er en av alternativene jeg vil anbefale. Og så det er en veldig original, annerledes farge. Bryter litt med alt annet som er for eksempel rent grønn da. Og den er veldig lite kravstor plante. Luftig jord, viktig. Den kan selvfølgelig tørke opp mellom vanningene, men den setter pris å ikke gjøre det. Ikke helt, helt tørt. Det er egentlig ideelt. At den får litt gjødsel med jevne mellomrom. Jeg personlig bruker litt gjødsel, svak gjødsel, men hver gang jeg vanner om sommeren. Og så bruker jeg hver tredje vanning om vinteren. Og da bruker jeg Foliage Pro for alle grønne planter, inkludert denne her. Og så, hvis jeg vil ha en fyldigere plante, det jeg gjør er å klippe av stiklinger. Jeg klipper en av disse greiene helt ned, og så deler jeg det i stiklinger med to blader. To. Fjerner nederste bladet, og så stikker det ned ved siden av. Det er det nederste bladet, og stikker ned ved siden av. Vannet går til igjennom, og så blir det fyldigere planter. Kommer det en ny plante derfra? Eller så kan man gi gave til vennene sine, for eksempel. Det er relativt uproblematisk plante, men skal det skje at man får skadedyr? Nymålige, det er min løsning på alle skadedyr, og protekt for å styrke planten mot angrep, og så videre. Også det kan man sprøyte med, eller en gang i måneden gjør det uansett blir veldig fine skinnende blader da. Så denne planten her vil jeg anbefale for deg som ja, vil ha litt annerledes original plante, samtidig som de har ikke så mye tid til for eksempel plantestell. Yes, det var alt om Ypipremnum cebublu. Takk for meg.